Susi her, og velkommen tilbake til Star Stable! Vi tilbake I Morelandsdalen, fordi Thomas Morland har et veldig viktig oppdrag, som jeg har på følelsen, som fører oss forbi alle, eller I hvert fall barriaden, eller den der, hva det kalles for det da? Bulldozeren som I veien for Civic Lade, forhåpentligvis så kan vi komme oss til Civic Lade I dag. Det hadde vært supert. Så, vi har ikke tenkt å bruke så veldig mye mer tid her. Vi skal gå rett over, eller rett bort til Thomas, og høre hva som skjer. Thomas, hva kan vi hjelpe deg med I dag? Hva I all verden? En maskert rytter kom nettopp og tok de originale dokumentene. Ri etter ham. Han der borte ved porten. Skynd deg, skynd deg! Få tak I ham. Hvor? Hvor denne maskerte rytteren? Kom igjen, kom igjen! Lucky Clover, vi må få tak I disse dokumentene, for jeg så på følelsen at vi kommer oss til Civic Lade med det. Kom igjen, Lucky Clover! Vi må få tak I han eller hun. Kom igjen, Ben! Løp, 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 løp! Det var... Og den maskerte rytteren bare forsvant. Det var litt spesielt. Ok! Men disse hovedavtrykkene var ikke spesielt koselige, må jeg si. Det så da ganske vondt ut. Hvis man tråkker på dem da. Bare si det sånn. Thomas, vi fikk tak I dokumentene dine. Godt jobbet! Jeg skal gjemme papirene bedre nå. Hva? Det var noe rart ved hesten. Men hva da? Spøkelsesaktig, sier du? Jeg vet ikke. Det skjedde så fort. Jeg sikker på at det bare var en vanlig hest med en usett vanlig slemmeier. Ja, jeg tror det var noe, også noe overnaturlig som pågikk der, for å si det sånn. Ok, Thomas, hva kan vi gjøre for deg nå? Endelig! Kan du dra til rådhuset I Civic Lade landsby for meg? Disse kopiene av skjøtet burde bli oppbevart der, I tilfelle noe skjer med originalen. Det kan ikke være et snev av tvil om at det jeg som eier stedet. Det lett å finne. Følg veien nordover opp bakken, så retter du kursen mot Civic Lade slott. Det et gammelt historisk bygg som tilhørte Civic Lade-familien I flere generasjoner. Det vrient å ikke legge merke til det. Det vrient å legge merke til det. Jeg tror det mangler et ikke I det der. Her har du papirene. Pass godt på dem. Det skal vi som absolutt, og vi skal sette kursen mot Civic Lade. Herlig, jeg har ventet på det så lenge. Det på tide på en måte å åpne litt mer av Jorvik. Vi har forholdt oss til Moreland og Fort Pinta, så nå det på en måte litt på tide. Se her da, dere! Det ikke noe svær, stygg bulldozer som blokkerer veien. Civic Lade åker. Det så fint her! Og jeg vet såpass at Civic Lade har fått en relativt stor oppgradering fra gammelt av, så det har bare blitt enda finere her siden den gamle versjonen. Se på de husene! Og det så fine farger, og musikken, alt superkoselig. Man får faktisk ganske god følelse av å ri inn I Civic Lade landsby, må jeg si. Disse husene her minner meg egentlig litt om mer sånn havnby, egentlig. Mens disse sånn typisk gårdshus. Det så fint her! Se på rådhuset da! Wow! Det veldig fint I Civic Lade landsby. Jeg må virkelig si det. Hallo, byrådsmedlem! Ha med kopiene til rådhuset. Og hva har vi her, unge dame? Eierskapdokumenter fra herr Målen? Se! Jeg skal arkivere disse på et sikkert sted. Ok, da har vi levert papirene, og vi har et helt nytt sted å utforske. Og jeg håper vi kan komme lenger enn bare Civic Lade, siden vi nå har åpnet Civic Lade.
Wow, se på denne da! Se på denne. Se på, det er Steves gård! Wow! Dette var jo helt nydelig, må jeg si. Dette må være Steve. Hallo, Steve! Utrolig fin gård du har, og dette må være Steves hus. Så søtt! Jeg må virkelig si det. Wow! Åh! Dette var virkelig vakkert. Men, jeg sa jo også at vi skulle fortsette med Idris og Byggmester Donald, så vi løper over dit og fortsetter med de også. Hallo, Idris! Hva kan vi gjøre for deg i dag? Eller hjelpe deg med? Drømmesirkuset vårt begynner å ta form, syns du ikke? Absolutt. Mer lek og moro venter, men før det inviterer jeg deg til å være i teltet så mye du vil. Ri, øv, gjør deg klar til showen, min venn. For når vennene mine kommer, vil jeg ha deg i ringen, der du hører hjemme. Eksin, min trofaste narr, har fått det for seg at han vil arrangere et kappløp. Han leste en bok om rodeo-klovner, og valgte seg et løp fra western-tradisjonen. Sommerfuglmønstre som brukes i gymkana. Sommerfugl. Og en perfekt metafor for sirkuset mitt. Hvor drømmer forvandles til virkelighet. Vil du bli med på Exins kappløp? Ja. Oi. Stilig. Hei, hei. Selv om jeg allerede har noen venner på besøk, spør du meg. Var ikke det tær? En veldig flott hest, vil jeg si. Jeg ser da veldig ut som tær. Ja, ja. Det gikk jo veldig greit. Men la oss ta en kjapp titt. Jo. Jeg er tan på en veldig flott hvit hest med noe fancy fjæregreier. Eller fjærehodeplagg. Alt et show. Ok, Idris, det var veldig gøy. Må jeg absolutt si. Magnifique! En vakker ballerina på fire bein. Jeg må bare om med deg på ryggen. Løkkeklover kommer dere til å være like graciøse som en sommerfugl. Det var et eller annet rart med den setningen der. Uansett. Jeg håper du kommer tilbake og blir med på kappløpet en gang til. Takk for det, Idris, men nå må vi bruke litt tid på Byggmester Donald. Fordi det er en bro som fører over til et nytt sted, så vi vil jo fortsette med det. Vi har ikke kommet så langt. Ja, den linjen her, det er vi klar over. Hallo, Donald! Hva kan vi hjelpe deg med? Nå skal vi ta en titt på denne tegningen, få se. Tja, hva tror du, Saga? Hvor skal vi begynne? Med brodekket? Ja, det høres fornuftig ut. Finnes det ikke noe dekke på broa, kommer man jo aldri over til avlengsdistriktet. Ok, da har jeg dårlige nyheter og gode nyheter. De dårlige nyhetene er at jeg glemte å ta med meg planker til å bygge med. Eller, jeg glemte det ikke, egentlig. De lå så høyt oppe på hyllene at jeg ikke turte å gå opp på stigen for å hente dem. Donald. De gode nyhetene er at jeg har alle maskiner som trengs for å lage egne planker. Bra, ikke sant? De sto på gulvet på lageret, så jeg tok dem med i stedet. Sag, høvelmaskin og impregneringsmaskin. Alt finnes i kassene bak lastebil. Men altså, de er jo ikke montert enda. Her, ta denne verktøykassen og monter maskinen og kom tilbake etterpå. Det skal vi så absolutt gjøre, Donald. Vi har jo lyst til å komme i gang med dette byggeprosjektet. For å komme over til avlengdelsesdistriktet. Monterer! Bam! Der hadde vi impregneringsmaskin. Det er det ordet der. Si det fort 10 ganger. Høvelmaskin? Sag, vil jeg anta, men...
Det var, kan man si, litt skremmende. Ok, tilbake til Donald. Ok, Donald, da har vi montert maskinene. Godt jobbet, Saga. Nå som maskineriet er på plass, skal vi begynne å lage planker til broa. Ja! Sånn, ja. Nå er vi nesten i gang, Saga. Jeg kan nesten kjenne duften fra havna i Jarlheim. Å, som jeg lengter hjem. Men tilbake til arbeidet. Nå trenger vi bare stokker å lage planker av. Hvor jeg har stokkene? Jeg tror jeg glemte å ta med stokker. Vet du hvor man finner gode stokker rundt omkring her, Saga? Og da forlater gården mellom her og Målandsdalen, finnes det stokker som ingen vil ha? Det høres jo kjempebra ut. Men det må være stokker av god kvalitet. Ri dit og hent en stokk jeg kan inspisere, Saga. Det skal vi så absolutt gjøre. Jo, her har vi stokkene. Det er veldig greit når det glitrer, for da synes det veldig godt. Du legger stokken på ryggen til hesten din. Fantastisk, og da er det vel tilbake til Donald, ja. Ok, Donald, vi har med oss en av stokkene. Den stokken ser kjempebra ut. La meg bare inspisere den nøye. Jo da, den er perfekt å lage planker av. Men akkurat den trenger jeg selv. Håndbrekket på lastebilen er ganske dårlig, skjønner du. Hvis jeg legger den her foran hjulene, så slipper jeg å uroe meg for at den skal skli ut for stupet. Det kommer sikkert ikke til å skje, men hvis jeg ikke bruker stokken, vil jeg bare gå rundt og uroe meg for det. Ja, det skjønner jeg, og det ser jo ikke veldig bra ut, det bildet i hodet jeg fikk av det. Uansett, bra jobba! Sånn, da er vi på den sikre siden. Og da skal vi vel gjøre noe her da? Fra stokk til planke! Da så! Nå skal vi lage planker til broa, Saga. Det høres kanskje litt komplisert ut, men du kommer til å klare det helt fint, tror jeg. Bare spør meg hvis det er noe du lurer på. Først trenger du en stokk som du kanskje har skjønt. Vi må hente en stokk borte ved den forlatte gården. Så skal du bruke maskinen bak på lastbilen på stokket for å lage fine planker av dem. Du må bruke maskinen i riktig rekkefølge for at plankene skal bli bra. Først sagemaskin, så høvelmaskin og til slutt impregneringsmaskinen. Skjønner du? Ja, bra. Lykke til, og bare spør hvis du lurer på noe. Okidok! Da drar vi først og henter ny stokk, og så begynner vi på disse... Spesielt den Saga der, den ser jo ikke helt bra ut, men så tar vi det på disse maskinene. Okidok, da antar jeg vi skal begynne på, eller begynne med denne Saga her. Selvfølgelig, vi må ned fra hesten, det er det tryggeste, det skjønner jeg for så vidt. Nei, nei. Ikke skremmende det hele da. Eller farlig, eller hva nå det ordet jeg vil bruke, som jeg ikke helt kommer på. Men denne her var jo litt mildere. Jeg synes planken allerede ser veldig bra ut, ja. Og så til det store solariumet, vil jeg heller kalle det. Impregneringsmaskin er litt for komplisert, så vi sier solarium. Bobler! Se der, ja! Fantastisk! Ok, tilbake til Donald for å få han til å inspisere plankene. Og forhåpentligvis kan vi legge dem ut på broa og komme enda et steg nærmere. Det håper vi på. Ok, Donald! Da er plankene klare! La meg se en av de plankene, Saga. Denne planken ser utmerket ut. Du er virkelig god med det maskineriet. Nå må maskineriet hvile resten av dagen. Det er gammelt og rustent, så jeg vil ikke kjøre det for hardt. Ellers kan det bryte helt sammen. Hvis du ikke kan vente til i morgen, har man alltid Billy Bulldozer. Følg veien opp bakken og du finner ham. Han kan selge deg behandlede planker, men det er for dyrt for meg. Du kan bruke de behandlende plankene til å fikse broa. Bare se etter et godt sted på broa og sette dem. På gjensyn! Nei, vi skal gjøre godt gammeldags arbeid og komme tilbake daglig for å fikse broa. Se her! Kan vi legge ned plankene? Da går jeg ned fra Lucky Clover for å være på den sikre siden. Så legger vi dem ned.
du legger planken broa. Broa er et steg nærmere å være reparert. Godt jobbet! Man kan faktisk se at man legger dem utover. Jeg spør om man ser det hele veien. Ja, vi legger ut resten, og så får vi nok ikke fortsatt med det i dag. Jeg tror vi allerede er litt ute av tid, eller vi har ikke mer tid igjen. Siste planken. Ja, ok. Så de forsvinner etter de har kommet hit, så man får ikke sett at man fortsetter. Men det var alt vi hadde tid for i denne episoden. Det var helt fantastisk å kunne åpne opp Civiglade, må jeg si. Så den oppgaven var veldig viktig å få gjennomført. Så vi kunne komme forbi alle disse barrierene vi har møtt på. Når vi har hatt lyst til å se om vi kommer videre til Civiglade, Veildale. For jeg håper det også har åpnet nå, siden vi nå er Civiglade. Det har vi jo ikke fått undersøkt, men jeg er ganske sikker på at vi ikke har noen mer barriere noe sted. Det betyr at vi får mange flere oppdrag å kunne ta en titt på, så jeg gleder meg utrolig masse til det. Og det blir masse å holde fingrene i, og det var utrolig morsomt i dag å kunne komme videre på broa. Vi får noen daglige oppdrag som jeg skal gjøre behind the scenes. Jeg har ikke et veldig godt norsk ord for det, men ja, jeg kommer ikke til å filme det, for det, når vi kommer tilbake så er vi kommet litt lenger på denne her. Og da, etter hvert, får vi til og med åpnet dette stedet ganske fort, så det gleder jeg meg også masse til. Så ja, det er mye vi har å se frem til, og jeg gleder meg ekstremt masse til å fortsette, og jeg håper du også vil følge Saga, Pilbrook og Lykkeklor. Vi har jo også den andre hesten, Frostdancer, om jeg ikke husker helt feil på navnet. Så vi har de to, men etter hvert så må vi også se etter en ny hest. Den islandshesten er fortsatt en favoritt jeg vil ha veldig lyst på, så det kan nok hende det blir den. Så tusen takk for at du tittet innom og så på denne videoen her. Hvis du likte den, gi meg gjerne en tommel opp. Del den gjerne med venner og familie. Og abonner gjerne på kanalen for flere Star Stable-videoer. Både på engelsk og på norsk. Og så ser jeg dere neste søndag med flere spennende oppdrag. Ha det!